Hei, dette er en video om cookies. Her er en veldig enkel løsning som er lagd. Det er et skjema med tekstfelt. Du kan skrive inn navnet ditt, for eksempel Ole. Trykk på 'Lagre innstillingene', og da kommer du til ei side som sier at innstillingen er lagret nå. Gå til ei anna side for å se innholdet i cookien som er lagra. Og her står det nå 'Velkommen hit, Ole', og Ole blir henta fra cookien. Vi kan prøve å skrive 'Lise', og så ser vi hva som skjer i koden. Her er HTML-koden som viste skjemaer. Cookie eksempel og overskrift. Og så en form med et input-felt, altså et tekstfelt. En knapp. Og input-feltet har navnet, altså name-attributtet satt til navnet ditt. Og form action er cookie sette.php og method lik get. Det betyr at når vi klikker på knappen 'Lagre innstillingene', så blir informasjonen sendt med get-metoden i HTTP over til cookie sette.php, og det er navnet ditt som er variabelen som har den verdien vi har skrevet inn. Så vi går til cookie sette, og så trykker vi på 'Lagre innstillingene'. Og da ser vi at det står 'Innstillingene er nå lagret'. Vi ser at setning 5 ble kjørt, og setning 6 ble kjørt. Men selvfølgelig ble òg det overkjørt. I setning 3 så står det 'set cookie'. Det er kommandoen eller funksjonen for å lagre en cookie på maskinen til brukeren. Dette blir ikke lagra på server, men det blir lagra på maskinen til brukeren. Og 'set cookie' den krever minst tre parametere, men kan òg ha flere parametere. Det er forresten mulig å bare ha to parametere på set cookie, men det er ofte vanlig å ha en tidsfrist, altså når utløp denne cookien. Så hvis vi ser på delene av cookien. Vi lager nå en cookie som heter ett navn. Og ett navn, det er navnet på cookien. Og så skal den cookien med navnet ett navn ha innhold. Hva slags innhold da? Jo, det som ligger i dollar get navnet ditt. Altså det betyr det som du skrev inn i skjemaet på forrige side, i det tekstfeltet som heter navnet ditt. Og så det blir sånn nøkkel, komma, verdi. Og så bak neste komma er det en tidskode som sier når skal cookien slutte å leve på maskinen. Og time, det er et kall til datofunksjonen i PHP som henter dagens Eller det henter tidskoden, tidsstempelet, som representerer akkurat det sekundet som du kjører koden på, da. Og vi ser at hvis det bare sto timer, så da vil jo cookien leve akkurat nå, og så dø. Så hvis jeg skriver time pluss 1, så lever den bitte litt lenger. Hvis jeg skriver time pluss 1000, så lever den ei stund lenger. Men det vi må gjøre, er at vi må og si at det er 60 ganger 60, altså det er 60 ganger 60. Det er 60 sekunder i 1 minutt, og det er 60 minutt, og det er 24 timer, og 365 dager i året. Så det betyr at hvis jeg skriver tar 60 ganger 60 ganger 24 ganger 365, da får vi antall sekunder som er ett år fram i tid. Hvis vi bare ønsker at det skal være i 3 dager, så kan vi skrive sånn 60 ganger 60 ganger 24 ganger 3. Vi kan si at det skal vare i 1 time, 60 ganger 60, eller bare i 10 minutter. 60 sekunder i 10 minutter. Så vi kan ta sånn som så det faktisk sto nå, da. Det sto 60 ganger 60 ganger 24 ganger 365, ett år fram i tid. Så da blir cookien lagra. Og for å se cookien så kan vi gå til ei anna webside som har kode for å hente cookieinnholdet, nemlig cookievise.php. Hvis nå prøver det, gå til denne siden her. Cookievise.php, så ser vi 'Velkommen hit, Lise'. Fordi den koden i linje 5, så starter den med å si, med en if-setning,
Hvis det sånn at isset cookie et navn, så finnes det en cookie eller en variabel som heter et navn. I så fall så skal de der setningene bli utført. Hvis ikke, så skal det komme informasjon om at her er det ikke satt noe navn. Her er ikke satt noe cookie. I vårt tilfelle så finnes det. Så derfor skrives beskjeden velkommen hit. Og så henter vi verdien ved å slå opp i $cookie et navn. Hvis vi ser tilbake på koden i cookiesettet, så ser vi at setCookie, den funksjonen, den medfører at $cookie-matriser blir fylt med innhold, altså et array som blir fylt med innhold. Og hva slags nøkkel skal brukes da? Jo, det ett navn som blir lagret som cookie-nøkkel, og den kan vi hente fram igjen ved å angi den sånn og kalle på den sånn. Dette er bra når det fungerer. La oss gå tilbake til forsiden og skrive Truls. Lagre innstillingene. Innstillingene er nå lagret. Gå til denne siden, og her står det velkommen Truls. Så dette fungerer. Hvis vi nå har 10 sider, ulike sider, der vi bare har kode for å hente fram cookie-informasjon, så går det bra. Dette er altså en effektiv måte å hente informasjon som brukeren har skrevet en eller annen gang, for eksempel i en handlekurv eller i et skjema som har mange steg fremover, så kan vi lage det i cookie underveis og så hente fram når vi vil. En effektiv og fin måte å gjøre det på. La oss gå tilbake på bare en liten digresjon. Hvis vi lager noe som er tomt i en cookie, hva skjer da? Hvis vi ikke skriver inn noe, så lager innstillingen med tom verdi. Det som skjer da, er at på cookiesettet så prøver vi å lage en cookie med et navn som har tomt innhold. Og tomt innhold, det er det samme som å gi beskjed til nettleseren om å slette cookie-informasjon. Så hvis vi nå trykker på denne siden, altså cookie viser POP, for å se innholdet i cookien nå, vi skriver inn ingenting, og da ser vi at da kjører else-biten, fordi at da har ikke cookie et navn noe innhold, eller den finnes ikke. For en cookie må ha verdi for å bli lagret. Så det er viktig å merke seg. Kilde til bugs hvis man ikke er obs på den mekanismen her. Så else-setningen blir kjørt her, og du får da muligheten til å rett og slett gå tilbake og registrere navnet ditt. Så hvis jeg nå skriver AAA, sånn, så ser vi at da blir den lagret. Når jeg lager cookie-kode, så bruker jeg å debugge underveis. La oss nå gjøre en, her en variant, så nå tar jeg og vi cookie-sette debug POP, altså vi går til skjema sånn, nå skal jeg bevisst ta og si at jeg skal kalle opp et annet skript, altså nå tar vi bort den der sette, sånn. Og så tar vi der, så vi har skjema, fylles ut, går til cookieset debug POP, sånn, og der går den til cookievise, som før. Så det er bare for at nå skal jeg eksperimentere med koden og få fram et poeng. Går tilbake til skjema her, fyller ut for eksempel Lisbeth, og tar lagre innstillingene. Innstillingene er lagret nå. Klikk på denne siden, og så står det du har ikke vært her før. Nå var det noe som gikk gærent. Hva var det som gikk gærent? Koden ser jo bra ut. Det som er med triks når ting går gærent, det er å debug koden. Så jeg tar nå og setter inn en sånn ekko-setning der jeg skal skrive ut her er innholdet i get-matrisen. Altså get der er. Og så har jeg brukt funksjonen vardump $get. La oss begynne på nytt igjen og se da. Da skriver jeg inn Lisbeth. Trykk på lagre innstillingene. Og da ser vi at koden, nå kjører vi set cookie setning. Innstillingen er lagret nå, det står her. Og så her er innholdet i get-matrisen. Og det her blir på en måte debug-informasjon som vises nedover. Og da ser vi at i get-matrisen så kommer
verdien lispet inn. Så den här sidan cookie set debug pov, den mottar lispet som string. Men likaväl så går dit då. Så står det att du har inte varit här för. Varför det? Jo, för här brukar vi ju cookie information som vi lagrar här uppe. Det här måste vi se närmare på. Vi prövar en gång till, men nu kan vi bruka Ole Jens. Sånn. Vi trycker på för vi trycker på lagre så tar vi och vi undersöker den matrisen som heter här är innehållet i cookie matrisen. Jag kör en vardump på matrisen cookie och så brukar sån p bara för att få vi kan nog ta en sån förstå ut en echo. Ska se. En sån ja. Hvis vi bruker den der HR-taggen med liten sånn. Unnskyld. HR. Sånn skal det være. Ikke så lett å få rett der. Så ser vi at når jeg trykker på lagre innstillingene nå, så får jeg en sånn strek under. Så det jeg kunne forstå vi ta den over også, så får vi den. Der. Sånn. Jeg liker å gjøre det, for da ser jeg liksom at det her er debug-informasjon. Så her er øverste delen, det er liksom det som er løsningen jeg holder på å lage. Så kommer en debug av get-matrisen her, med var-dump get. Og så kommer en debug av, eller en utlistning av cookie-matrisen, var-dump cookie. Og den er tom. Hvorfor det? Interessant. Men da jeg har jeg jo kode for, altså, og da må jeg begynne å se. Jeg sender altså fra, hvis jeg går tilbake til her, i skjema POP, så sender jeg inn til siden cookie sette debug, det er den siden der. Så sender jeg inn navnet ditt, og da bruker jeg jo bare kopiere den for å være sikker på at variabelnavnet er rett. Navnet ditt er sånn. Så tar vi Lisa Klausen, sånn. Lisa Klausen kommer inn. Navnet ditt der, men cookien blir ikke satt. Jeg må gå til å se litt mer nøye på. Og så ser vi her, jeg begynner med set cookie, ett navn. Dollar get ett navn. Og nå må man holde tunga rett i munnen, men en som er kjapp ser at det her er feilig. Navnet ditt og ett navn er ikke det samme. Og i første del av filmen så var det likt, men jeg forandret det bak kulissene uten at dere så det. Så det er navnet ditt som skal til her. Det skjer veldig ofte i PHP at man forandrer på navn. Eller ofte. Det er i alle fall hvis man ikke er konsekvent. Se fort at du driver og lager et skjema, sånn at så kan det hende at du finpuss på at det som først heter for eksempel name 1, eller felt 1. Og så plutselig finner du ut, nei, det skal hete navnet ditt. Men så glem du å oppdatere i de etterfølgende skriftene. Det har i alle fall jeg opplevd veldig, veldig, veldig mange ganger i POP-utvikling, at den type feil skjer. Så første feilen, det første steget jeg har når jeg leter etter feil, det er å bare sjekke at det er konsistent bruk av variabelhenvisninger og navnehenvisninger på tvers av alle skript. Og i dette tilfellet så var det i hvert fall en feil. Så for det er åpenbart at her prøvde vi å sette en cookie på et navn fra get, men det er ikke noe som heter. Det heter navnet ditt, det som kommer fra get. Så det er det som jeg tror er feilen her. La oss se, da tar jeg og refresh siden her sånn. Ctrl R for refresh. Ja, jeg tror kanskje jeg må kjøre den her på nytt. Vi kjører på, og så må jeg jo selvfølgelig, når jeg har gjort den type endring, så må jeg huske å lagre den. Ctrl S, sånn at den blir faktisk lagret. Så da kjører vi Alexander, sånn, lagre. Der ser vi, nå begynte å skje noe. Her er innholdet i get-matrisa, navnet ditt, Alexander, og cookie-matrisa, et navn, Lisa Klausen. Ja, interessant. Lisa Klausen, altså den, det var jo det vi hadde i stad, men nå kommer vi et steg videre i hvert fall. Den ser ut som at den kanskje henger litt igjen i cookie-informasjon. Og nå er vi inne på enda en ting med debugging og
cookie-administrasjon og så videre, det å sende verdier og innhold fra side til side til side, og hente fram. Det her med cookien har navnet ett navn, så det rett. Innholdet navnet ditt ble sendt over, men det ser ut som at den hang igjen fra tidligere. Jeg skrev jo inn Alexander, og likevel så står det Lisa Clausen ligger nå i cookie-matrisen. La meg likevel gå på denne siden, altså den der vis cookie, og her står det Velkommen hit, Alexander. Så den husker ikke Lisa Clausen, men Alexander. Og la oss prøve å bare slette cookie sånn nå. Nå er det tomt i... Nei, det er ikke tomt. Den cookie-matrisen husk Alexander, altså den husk det forrige. En slags caching, så kan vi prøve å ta refresh. Da husker den. Nei, da oppdaterer den. Så det henger igjen i ett steg i cookie-matrisen. Nå skal vi snart avslutte filmen, men hvis vi ser på Kari Olsen, lagreinnstillingene, så ser vi at den henger etter her også. Her innholdet i cookie-matrisen, og den henger etter. I Firefox som jeg bruker nå, så kan jeg gå på menyen verktøy, og nettleserverktøy og web developer tools. Da kommer det opp et sånt lite vindu. Og her kan vi se på mange ting med siden her. Men vi har også den som var skjult der borte, nemlig storage. Lagring. Jeg kan dra den litt bort, så blir den lettere tilgjengelig. Så jeg kan utforske alle HTML-elementer på siden og så videre, så hold mus over, du ser at den blir grønn og blå oppover for å se hva slags del av siden jeg på. Veldig snedig debuggingsverktøy forresten når man lager websider. Og så kan du trykke på storage og se på cookies. Og der har vi på localhost, så ser vi at akkurat nå, vi kan gå tilbake og begynne på nytt. Vi begynner på, nå skriver vi et navn vi ikke har hatt før, for eksempel Ada Lovelace. Sånn. Lagre innstillingene. Og da ser vi at nå kjører siden cookie-settedebug.php. Get-matrisa har Ada som er korrekt navn. Og den blir sendt inn til det skriptet her. Cookie-matrisa henger etter et tak og tror fortsatt at det Kari Olsen. Men la oss se hvordan nettleseren faktisk har lagret. Og vi ser at nettleseren har lagret en cookie som heter et navn, nemlig herifra, set cookie et navn, med innholdet ADA pluss, og pluss er forkortelse for mellomrom, eller det, i nettleser sammenheng så bruker man mellomrom, pluss for mellomrom. ADA pluss Lovelace, altså ADA mellomrom Lovelace, det kommer fra get-matrisa, og den ble lagret, så cookien er rett lagret, men det er cookie-matrisa som henger igjen. Og det, jeg vet ikke om man skal si at det er en bug i PHP, eller en egenskap i PHP, eller bare, men sånn er det. Og det betyr at hvis du hadde lyst på den samme siden, og nå kan vi ta bort, hvis vi tar og kommenterer bort alle de linjene her, sånn. Sånn. Så kan vi skrive at, for eksempel sånn, echo, du heter, og så kall opp den cookie-matrisa, og så da tar vi inn et navn. Skal vi se på den koden der. Vi går tilbake dit, slett cookies sånn, og så begynner vi helt på nytt. Nå skriver vi for eksempel Ola Albert. Da står det, du heter ingenting, for den henger igjen fra forrige gang. Men hvis vi går på cookies, så ser vi at Ola Albert er lagret som cookie. Det er sånn at cookie-matrisen henger igjen, selv om vi har tatt set cookies, så blir ikke den oppdatert. Da kan vi trikse det til, og det er et vanlig triks i PHP-sammenheng, at man rett og slett bare setter den cookien sånn, og så på linje etter så skriver man
dollar cookie ett navn lik dollar get navnet ditt, altså akkurat samme informasjon. Hvis du skal vise den informasjonen på samme side. Hvis du skal vise den på en ny side, eller hva som helst tid ettertid, så trenger du ikke det grepet. Men hvis du skal vise den på samme side, så må du gjøre det lille grepet. Og det var det jeg gjorde nå. Så la oss se, da begynner vi helt på nytt. Da går vi på, bare slett sånn at alt dumt. Sånn. Da heter du, nå kaller vi oss A, B, C. Vi heter ABC. Innstillingen er lagret nå. Du heter ABC. I cookies så ser vi at ABC er lagret. Og på denne siden ligger nå velkommen hit ABC. Så nå funker det. 100% fullverdig. Og det er fordi at jeg har letet etter feil, debugget litt, og så framprovosert noen feil med vilje. Hensikten med det var å gi deg en djupere forståelse av nummer 1, hvordan cookies fungerer. Nummer 2, hvordan du kan lete etter feil når du holder på å jobbe med cookies. Og nummer 3, at du skal ha en utforskende tilnærming til koding. Det vil øke kvaliteten på det du gjør, og det vil bidra til at du får mer solide, sikrere program som er mer fri for bugs.